Jeg 56 nå, og opplever jo, og har underveis opplevd at de samme tingene som trakk meg mot musikken fortsatt gjør det. Magne Furuholmen møter fansen utenfor sitt hotell I Buenos Aires. 30 år etter sitt internasjonale gjennombrudd har AHA fortsatt mye av sin magi. Amamos AHA para siempre, por favor. Los amamos, le mandamos un beso enorme. Det tirsdag kveld I den argentinske hovedstaden. Magne Furuholmen og Paul Voktor Savoy gjør sin første øvelse. Norges historiens største band tilbake 5 år etter at de tok farvel. Det vel ikke noen annen grunn til at vi kommer sammen enn at det tydelig... press både internt og eksternt på å gjøre mer og da ombestemte vi oss og gjør dette. Og det ikke første gang AHA gjør comeback etter flere års pause. Dette har ikke vært noen ulempe for gruppen, snarere tvert imot, mener Magne Furuholmen. Det blir noe litt mer akutt over det når du sier at nei, nå gir vi oss, eller nei, nå starter vi igjen. Så det har på en måte blitt litt en sånn, ironisk nok, en liksom form for oss da, at vi har disse lange avbrekken, eller disse øyeblikken I karrieren vår, hvor vi tenker, kanskje sikkert I forskjellig grad, da, men tenker at nå det ikke mulig å fortsette, og så var det mulig likevel. AHAs manager Harald Vik har mye å holde styr på. En stab på rundt 50 mennesker må til for å avvikle en konsert, og budsjettet for gruppens verdensturné på flere titals millioner kroner. Jeg føler meg svært privilegiert, sier manageren. AHA jo et overforhåndshorn av talent og vilje og gjennomføringsevne som helt fantastisk å kunne jobbe. En kald og regnfull kveld I Buenos Aires står to håpefulle fans foran AHAs hotell og håper å få et glimt av sine idoler. Tenía 9 años cuando los escuché por primera vez y de ahí fue algo instantáneo que sabía que siempre iba a ser fanática, así que ahora de que hayan venido de vuelta acá es la alegría lo más grande del mundo para mí, es algo increíble. Denne kvelden må jentene gå skuffet hjem, men de gir ikke opp. Dagen før konserten også AHAs frontfigur Morten Harket på plass. Det generalprøve, og mye står på spill. De tre AHA-medlemmene hver for seg kjente navn, med egne karrierer bak seg. Ikke bare enkelt å kombinere, medier Morten Harket. Vi ikke sammen, det jeg også alltid sagt, men det har vært tydelig vanskelig å formidle det. Vi ikke sammen fordi vi kamerater. Vi sammen fordi vi har en teft, det en nerve I oss som trekker oss mot noe som fører til at vi kommer sammen. Det betyr ikke at vi ikke kamerater, men det ikke basert på det. En autograf fra Morten Harket et minne for livet. Og denne gangen får Analia sin store drøm oppfylt. Muy emocionada, la verdad, muy contenta de poder ver allá, bueno, tener la firma de Morten,
en el CD de él, en el libro del CD, así que bueno, muy contenta y temblando, la verdad, emocionada. Det mye symbolikk I at aha gjør sitt comeback nettopp I Latinamerika. Knapt noe sted I verden gruppen mer populær enn her. Men hva forklaringen på den norske supergruppens popularitet I land som Brasil, Chile og Argentina? Forhåpentligvis så fremstår vi som at vi mener det vi synger og ikke redde for å liksom putte mye følelse I det vi gjør og det tror jeg også kanskje en del av den søramerikanske kulturen å leve liksom tettere på følelsesregistret. Du har rett, det var det vi gjorde på den siste... Det få timer til konserten starter, og Magne Furuholmen gjennomgår de siste detaljer sammen med manager Harald Vik. En dårlig generalprøve og en god korrigert gjennomkjøring I dag, så det føles egentlig bra. Det blir en magisk kveld I Luna Park I Buenos Aires. Dette varig kjærlighet fra tusener av fans, og Ahas nye karriere kan bli langvarig. Det som styrer en eventuell fortsettelse I det, til enhver tid nå, det vil være to ting. Det ene at vi får beholde helse som gjør det mulig. Og det andre at du beholder den entusiasmen og gleden og interessen I å jakte på nytt innenfor det området. Og selvsagt var det en låt som tilhengerne I Buenos Aires bare måtte høre. Det først og fremst en spirituell opplevelse som musikken, som musikken har, da, som den gir. Og som musikk det mer enn det. Det også en kroppslig opplevelse, men... Og så kan du jo trekke inn det kommersielle aspektet, som drar med seg utrolig mye annet røys på veien. Der ligger belastningene, der ligger all slitasjen. Men innenfor det, dette andre, så det ingen slitasje I det hele tatt. Det bare en fornyelse.